Han hadde en drøm så stor. Han skulle følge Amundsen sine fotspor. Han skaffa seg en båt, et lurvat mannskap, mønstra på Nordvestpassasjen. Skulle erobres igjen av en flokk sultne menn som fant friheten under polarhimmelen. Han opplevde mytteri, arrestasjoner, deportasjoner og havari. Et nytt mannskap mønstra på. Snart var de igjen ut på åpent hav. Nordvestpassasjen skulle erobres igjen av en flokk sultne menn som fant friheten under polarhimmelen. Isfjell så høye som hus, skrapa i skroget, men de kom seg ut.